Jens har fått hjelp på hundegården. To jenter som aldri har kjørt med hunder før. Det som er viktig, det er jo at de liksom innser at man kan ikke alt, og man må lære underveis. For å kunne forsvare seg mot isbjørn, må Tatjana lære seg å skyte. I think I forgot my position. I hate weapons. I really hate it. And I know people that were suffering so much because of those things. Okay, Viktor Bonitski, welcome to Longyearbyen. It's good to see you. Og Terje Aunevik skal fryse et turistskip inn i en fjord på Svalbard. Du sitter og sier ja, det, vi har skip, og det skal liksom være så kul på telefonen. Og så vet du at det her kan faktisk gå til helvete, altså. Det er noe spesielt med lyset på Svalbard. I februar er fortsatt månen den eneste synlige lyskilden på himmelen. Men selv om det er en stund til sola kommer tilbake, er det langt fra mørkt midt på dagen. Sakte men sikkert overvinnes det blå lyset av varmere farger. I lilla og rosa lys bader Svalbard seg videre i ventetiden. For hver dag blir lyset sterkere. Mørket må vike. For noen er lyset på Svalbard en salgsvare, på linje med fjellene, breene og isbjørnene. Turismen er i ferd med å bli en viktigere næring i Longyearbyen enn kulldriften. Men å drive turisme i Arktis byr på helt spesielle utfordringer. Det er det der uforutsigbare som er mest spennende. Eller verst, eller mest utfordrende, alt ettersom hvordan man ser det. Alt som skal ombord merkes Bonitski, Beskensvisbergen. Terje Aunevik skal fryse et turistskip inn i en fjord på Svalbard. Men bare noen uker før sesongen starter, er den russiske båten han har leid stoppet av sprengkulle i Russland. De siste uka har vært rimelig sånn søvnløs. Så jeg trodde jeg var ganske proff i forhold til det der å forlate jobben når man kom hjem, men så man bråvåkner sånn 3-4 tida hver natt. Spesjekker temperatur. Og. Hvis ikke skipet snart kommer seg til Svalbard, må Terje avlyse hele turistprosjektet. Det er det man blir liggende og tenker på, ikke sant? Når vi snakker om å sove dårlig på nettene. Så er det at vi har bekreftet så og så mange. Man må jo si ja til gruppene som boker også. Det er jo grenser for hvor mye forbehold man kan ta, for da tør man ikke å boke heller. Så du sitter og sier ja, vi har skip, og det skal liksom være så kul på telefonen. Og så vet du at det her kan faktisk gå til helvete, altså. Og det kan være litt sånn. Noen ganger du ser etter sånne høl i bakken, altså. Man bare ønsker du kunne forsvinne ned. Hallo? Hallo, Yuri, this is Tarjan Basecamp. Yeah, nice to hear you, Terry, I just... Okay, how is the weather situation now in Arkhangelsk and of course the ice as well? The weather start to improve. The temperature -5 now. But that's good news then. -5 is quite better than -40 as it was. But the main thing is now is just to get out of Arkhangelsk and start sailing. Okay. Okay. Thanks a lot. Uh-huh. Bye. Thanks a lot. Nei, det ser bra ut. Det var faen gode nyheter, altså. Det var -5 nå.
Og da, så nå ligger han til at vi seiler fredag morgen. Håper de tar med seg mildværet hit. Altså. Kommer vi oss inn i Tempelfjorden. Nei, men det er bra. Nå har det vært mye greier, ass. Altså. Kanskje man får sove i natt. På hundegården til Jens forbereder de seg også til den kommende turistsesongen. To nye assistenter har kommet til hundegården for å hjelpe Jens med hundene. Det første Stine og Lisa må gjøre er å lære seg å kjøre hundeslede. De har en god inngangsvinkel til det å jobbe med hunder. De gjør det fordi de er glad i å jobbe med dyr. Hei, Timba. Ja, da. Jeg har ikke holdt på med hundekjøring før. Jeg har ikke jobbet med grønlandshunder tidligere, eller? Så det er helt nytt for meg, det her. Det blir spennende å komme ordentlig i gang med det. Det er litt is og mustein og sånn. Men det er jo bremsen her. Det er ikke fotbremse på den her. Det er handbremse. Så det er bare å trykke ned, og så bare ligge på hele vekten. Etter hvert så kommer jeg vel til å være med ut med turister også. I starten så blir det jo mest å være her, stelle hundene mens de er i hundegården og ta dem ut og trene dem. Bestemt, men vennlig. Og innan jeg kom til Svalbard så hadde jeg ingen erfaring overhuvudtaget. Men så har jeg kjørt lite hund på sommaren, men det är med fyrhjuling och inte med grönlandshund. Och det är väldigt annorlunda med grönlandshund. Och sen har det inte varit mycket mer. Vi ser vi tillbaka om två dagar så får du ringa till Sussemann. Nej, vi kommer det tar inte lång tid. Vi kör en liten tur bara. Ja, kom då. Ja. Kom då. Jag hoppas ju att jag ska komma ut nu med turister redan i vår, i april. Hoppas jag har lärt mig så mycket och att jag känner mig så säker på mig själv och på hunden. Det går bra, jag tror att man kommer runt. Okej. Blackie. Jag tror Jens kommer vara en bra läromästare för mig. Han har varit i den här situationen allredan själv då. Det som er viktig, det er jo at de er trygge på seg selv og kjenner sine egne begrensninger. Det er det som er det viktigste, sånn sett. Det er jo ikke før, egentlig, før i begynnelsen av april at de vil bli sendt ut på langtur. Jeg jobber veldig mye med det også, at de liksom innser at man kan ikke alt, og man må lære underveis, og det er viktig å si det her, det kan jeg ikke, så stopper man det, og så i stedet for å bevege seg ut på usikker grunn. I hvert fall når man har ansvaret for andre folk, så kan man ikke holde på sånn. Det er ganske mye å tenke på, synes jeg, egentlig, når vi skal ut og kjøre med hunden. Sånn, i hvert fall siden jeg ikke er vant med det, jeg har gjort det så mye før. Å gi kommandoer, være konsekvent, sånn at hundene hører på det. Å holde stramme line, unngå at hundene kommer inn i hverandre. Nei, stå! Slutt! Bruno, nei! Nei, Bruno! Ikke nei! Nei! Nei, kom tilbake til den. Det var jo så ut som det kunne blitt en liten slåsskamp her nå, da, når Timba og Inno klopp fremover. Timba. Sleden ikke var festet godt nok i ankeret, så de kom frem til de andre hundene. Og det skal jo selvfølgelig helst ikke skje. Det var bra Jens være med nå, såpass tidlig, i og med at jeg ikke vet helt hvor stor respekt de har for meg, hvis det var jeg som hadde vært alene med dem, og de begynte å skulle prøve seg, om de da hadde sluttet, når jeg sa nei.
Så, men nå gikk det jo veldig fint. Den serbiske studenten Tatjana er i gang med en spesiell studiedag. Alle studenter på Svalbard må gjennom et sikkerhetskurs for å kunne overleve i den ville arktiske naturen. Kurset inkluderer også å lære å forsvare seg mot isbjørn. I heard a lot of students complaining that polar bears are just a fairy tale because no one can see them. Lie down and try the position. And then pick up your rifle. So the moment of revelation is coming. I don't like weapon. I don't like that word, especially because I'm coming from the part of world that was dealing with weapons, that was bombed, that was completely ruined in some parts of my country. And I know people that were suffering so much because of those things. And they lost their closest members of family and relatives. So I hate weapons. I really hate it. As soon as you get it, four rounds, fire. I think I forgot my position. But it's very, very necessary to know to handle with a rifle or with some flare guns that are also important in a case when you have almost contact with polar bear. I just have to mark it. Yeah. Oh, this is okay. Okay. All the way back. That wasn't too far back. All the way back. Okay. Oh, now it's stuck. Up first, and then back, and forward, and aim. And okay. Look through the sights. Looking. Oh, yeah, it's nice. I have no idea. Something is going here, but or here. You have to have a very good will to call this a hit. I'm sorry, it's not. Yeah, it's not. So I didn't have any successful shooting. The rifle is quite heavy. And then, of course, whenever you shoot, you have opposite reaction to your shoulder, and then you get those bruises. At the end, we were shooting the polar bear. I just, my bullet passed not far away from the polar bear head. So then I said to my instructor, I just wanted to make him afraid, to scare a polar bear, because I don't want to kill an animal. And I hope that I would never do that. And I hope that I will never do that in my life. Oh God, it's over. Yeah, all finished. On your knees, check your rifle. Go up on your knees, look inside the chamber, feel inside the chamber. Once again, okay. It's empty. Empty the rifle anyway. Jeg går rundt her i byen, og så eier den. Og det gjør jeg uten hemninger. Det høres kanskje litt blæret ut, men jeg føler en veldig, sånn, veldig tilhørighet, en veldig, veldig sterk følelse av at dette er min plass. Annelise trenger flere folk til revyen hun jobber med, og nå skal hun prøve å overtale de siste etternørderne. Du, Kristin. Ja. Før du i det hele tatt får ta på min vennskap til kropp, ja. Kan ikke du lese den? Jo. Så må du tenke på at du har sagt at du har et hjerte for revy. Og det her er sånn der bakvaskelse. Nei, det er bare litt mildt forsøk på en utpressing. Ja. Det her er dårlig gjort. Nei, men det der kan du ta. Det her er så bra. Du har selv sagt at du har lyst til å være med på det igjen. Og jeg trenger deg. Det er det verste av alt. Ja.
Gi meg et tilbud jeg ikke kan si nei til. Nei, vet du hva, den her tar jeg gjerne. Den er råbra. Men da må det være greit at jeg kommer inn såpass sent, altså. Ja, du trenger ikke å bruke tid på å sitte i kinosalen hele øyne. Du lærer teksten. Ja. Og når du føler at du er rimelig trygg på den, ja, så, og har anledning, ja, så kommer du bare opp, og så er du med på... Få litt hjelp med melodien. Refrenget er greit, men melodien er... Du må få litt Det er jo den fordelen jeg har her, at jeg kjenner folk og har sondert litt på forhånd. Det her kommer ikke sånn lyng fra klar himmel. Vi har snakket sammen når jeg har ligget på benken og sånt, når hun har gitt uttrykk for at hun har lyst til å være med. Og tidligere antyder at hvis du nå kommer her alldeles og ligger på kne, og du har en tekst som jeg kan ha lyst på, så kan du spørre. Det er jo egentlig litt nære å bli spurt. Og så da kan få min velfortjente samling. Da må vel ta litt dobbelt tid. Man kan vel si, offre alt for kunsten, eller ikke? Ja, noe sånt. Ja. Jeg tror alle i køfer skal kjøpe rett etter revyen. Nei. Å, nei. Jeg skulle hørt meg sånn. Jeg synes det er et kjempegodt samfunn å bo i. For meg plager det ikke at folk vet hvem jeg er og ser at jeg går i byen og sånt. Og jeg synes det gir en trygghet. Jeg synes det er godt å gå på posten og prate skit med folk i køen. Og kjenne folk på kaféen og på butikken og... Til stedeværelsen, det å ha tid til hverandre og tid til å kjenne at du lever, tror du det er som kanskje er det største premien å være her. Og det er jo det vi har snakket om underveis nå, at humor er så forskjellig. Ja, den er det. Og det skal så utrolig mye til for å dekke hele spennet, at du får at alle, synes, alle får noe flere ut av. Ja. Får det med rettshagen? Du begynte å ta spott. Ja, det siste dagen. Men hadde jeg kunnet fått Sigurd å skrive 20 billetter til fredagen, jeg tok unna 30 til lørdag. Aha. Og så får jeg 20 til fredag, så jeg får fordelt på de aktørene. Ja, okay. 20? Ja. Kan du tenke deg å komme og være sminkedame hos oss? Hæ? Kan du komme og være sminkedame? Du får det sagt, Annie. Ja, men vi mangler det. Jeg tenkte, du bruker å si ja når jeg spør det. Tenkte, du kunne godt se tilbake og hjelpe oss med sminken og holde orden i garderoben. Ja, gjør du det? Ja. Ja, fantastisk. Men ingen kommer inn i husene i Langebyen uten å ta seg på veien. Ja. Den siste som overtales er lokalstyrelederen, Langebyens ordfører. Hei, sa du kom inn? Jeg sa kom inn. God dag, god dag, siden. Det finnes ikke den mann som sier nei til meg. Vi snakket altså om revyen, bare for at det er klart. Ja. Hvis du ser her, så er det sånn omtrent det vi har tenkt. Du kan jo lese, så er vi stort og godt. Ja, traff han på butikken en dag, og så spurte han om han, hvis vi trenger en mann som deg, og vi spør deg om du kan være med og spille deg selv, hva sier du da? Jeg tar en kopi av dette. Ja, kjempe. Så sier vi at vi har en avtale på det. Vet du hva, jeg er så glad for alle de avtalene jeg kan få. Ja, rett. Noen vil vel betegne meg som en ressurs, tror jeg. Og at å se at man har hatt betydning, eller vært med på å skape en del positive ting og sånt. Og de vet vel også at jeg stiller opp hvis det er noen ting.
Og så oppleves det vel som litt av en sånn kjeftesmelle, kanskje. En sånn liten bulldoser har jeg en følelse av. Og enkelte synes vel selvfølgelig at jeg går rundt og eier byen for mye. Hvem svarten tror jeg at det er? Jeg tror ikke man skal gjøre så veldig mange sprell for at det er noen som synes at «Åh, dæken, der er hun igjen. Se på henne nå. Hørte du hva hun sa?» Men det får vi bare ta som tegn på at du er til. På godt og vondt. Endelig kan Terje ta imot Viktor Bonitski. Den russiske båten han har leid for å bruke som hotell for turister. Båten som skal fryses inn i en fjord på Svalbard. Ok, Viktor Bonitski, welcome to Longyearbyen. It's good to see you. Thank you. Viktor Bonitski er i utgangspunktet et forskningsskip, forskningsfartøy. Russerne hadde vel 10-15 sånne skip. Det var sikkert dette skip som var utstyrt med mye annet rart, altså. Det var i hvert fall blitt fri i tre lugarer som bare var teknisk rom før. Og det var nok mer enn temperaturmålere, for å si det sånn. Det var nok det var mye litt... at det ble brukt mye i sånn militær sammenheng. Здравствуйте. Hello, Mr. Trier. Welcome. So good Thank to you. See you. Thank you. How was the trip? It's good trip. The Coast Guard will come tomorrow and help us in Templefjord. But as you see, the ice conditions are good actually. Yes. So yes. What we tomorrow could tomorrow icebreaker. Yeah. Here. Come here. But here, I haven't. Assistant, go to Templefjord. Yeah. The area where we are supposed to stay is. Somewhere here. Mm-hmm. Understood. Okay. Here. Yeah. And the ice yesterday was somewhere like this. Bonitski er ikke sånt typisk, det er ikke det du forbinder med cruisebåt. Det er mer fasiliteter, enkel standard, men teknisk et godt skip. Altså, det er ikke så stort, det er noe av tankene, synes jeg. Det skal ikke være masse turisme der. We can have a look at the restaurant and, yes. And also the bar. Yes. You know, the bar is the most important room, they say. Restaurant. Mm-hmm. One time, 35 people. 35? 35. The bar is in this area? Yeah. Det er fullt av stasj her nå, da. This bar. Okay. This karaoke. Karaoke, ja. Kapteins fascinasjon for karaokeutstyr ligger vel kanskje litt på siden av det vi holder på med. Så det er kanskje ikke det første vi... Forrige båten så hadde vi piano ombord. Og det var ganske stemningsskapende. Akkurat den karaokebarn, den tror jeg vi kobler vekk. Her har du muligheten til å få en nansensk opplevelse. Få en smak av hvordan det er å overvintre i en båt som ligger fast i isen. Ja. Nansen hadde jo en ambisiøs drøm om å komme seg til Nordpolen med båt. Som også er jo en vanvittig tanke. Så innser han at det så skjer ikke. Så hiver han seg ut på ski. Som enda en greie, jeg lurer på hva han tenkte da. Så egentlig er det jo bemerkelsesverdig at hele denne historien gikk bra. Hvor de da må overvintre på... Frans Josefland og midt i snøsmeltningen tilfeldigvis treffer på en annen ekspedisjon som gjorde det mulig at han kunne fortelle den historien han gjorde. Små, små, små marginer. Men utgangspunktet var altså båten i isen. Отцепляй гачок, чтобы сняли в работе. Det er sprøtt da, så når man har jobbet så lenge med det, og så ser man skipet kommer, så blir man nesten litt sånn her skjelvende.
Nei, det er herlig. Men han ligger ikke i isen enda, da. Så det gjenstår å se. Veterinærer er en mangelvare på Svalbard. Bare tre ganger i løpet av året kommer det opp en veterinær fra fastlandet for å gi dyra nødvendig behandling og vaksiner. Vi har jo rabies her. Det er derfor må alle hundene ha vaksine en gang i året. Og hvis du skal ta dem med ned, så må du ha vaksiner og blodprøve på at de har antistoffer mot rabies. Og det er ikke uvanlig at revene her har rabies, og bjørnene også har rabies. Og så skal de jo se litt på en av småvalpene som heter Gaio, som i dag plutselig var veldig spak. Og ikke vært noen tegn til noe som helst, men plutselig i dag tidlig så var han jo bare spak og lå inne i huset. Da ser han ganske slapp ut. Da de andre kom ut, da vi gikk inn dit, så det kom ut, så var, han ble bare liggende inne i huset og var helt slapp. Ja. Så han lå nå bare helt flott og sånt, men nå var han ikke så slapp igjen som han var tidligere. Han er tørr også. Mm. Det var at det plutselig skjedde så fort, for det er ikke, de er jo ute og springer hver dag, og han springer rundt, og det har ikke vært noe tegn til at han har vært sløvere enn de andre, eller... Han er øm og såret varm i halsen. Mm. Hovne mandler. Mm. Han har nå fått seg en infeksjon antageligvis. Han er helt utslådd. Ja, han var ute... Når vi tok han ut, så var han så vidt oppe å gå. Ja. Stå litt, men han klarte nesten ikke å stå på beina. Nei. Han var jo helt... Så han har 40,3 i temperatur, det er ganske høyt. Ja, ja. Ja. Men da foreslår jeg at vi tar han med oss ned på kontoret. Så får vi gi han litt væskebehandling og få væske han opp litt, og så får vi gi han litt annen behandling, så antibiotika og litt febernedsettende, så sånn kan vi være på sin plass. Det blir selvfølgelig tungt og når de blir syke, men det er jo en del av det også, det, når man jobber med det, så lærer man det, men altså det er jo like tungt, eller det er jo tungt hver gang, uansett, men man må også ta med at det sånn er livet, og sånn er det å være hund og være menneske, og vi blir syke, og det gjør de også. Selvfølgelig trist, men man kan ikke ha så mange hunde, og så regne med at det skal gå bra hele tiden. That I had when I saw Aurora for the first time was, now I understand why Norwegians made trolls. Because people living 1,000 years ago couldn't know what Aurora is. I Adventdalen utenfor Longyearbyen ligger Nordlys stasjon. Her er forholdene lagt spesielt godt til rette for å observere det fascinerende lysfenomenet. Her kan Tatjana lære om hva nordlyset har å fortelle oss. This position for this station is quite unique in the old world because Svalbard is very good for some special aurora called dayside aurora. And on the other hand, the position of Svalbard is unique because aurora is supposed to happen in this latitude. Oh yeah, there is some aurora here. Yeah, see that. Oh, that's great. Yeah. Yeah. So we are lucky today, actually, that we have Aurora, and now we can see on MSP also result, because here it is just a white light. So on MSP we can see actually all the lights we have in Aurora depending on different wavelengths. So we are having five different channels, and all of them are measuring, picturing different wavelengths.
Northern Light is a very important part of one course that I'm taking here, the Aurora Borealis Atmosphere, the course is called. Aurora Borealis, or Northern Light, is a phenomena produced by charged particles coming from sun and being captured in magnetic field of the Earth. And those particles are making some special chemical reactions in regions above the Earth, and then releasing light. So that light is producing aurora borealis. Those two, exactly. Because knowing something about aurora, we can find out something about particles that were coming from the sun. Yeah. And in that way, we can find out many things about sun, about magnetic field that sun produces, about magnetic field that Earth produces, about different currents in the ionosphere above the Earth, more than 100 kilometers. So that's the purpose of aurora, that we can study much more about sun and about sun environment, knowing something about aurora. So it's not just some fascination and something that is beautiful. It has really scientific background. It looks like some play on the sky, like some dragon or making some different movements, can be in different colors, and it can be really, really beautiful. It can be white, or it can be green, or whatever it is supposed to make, whatever kind of performance it is supposed to make, I can guarantee that it's really beautiful and make you staying without breath. Med tilfredsheten, og temperaturen har gått ned over mer enn 1 grad, altså. Det er jo bra. Det er bra. Så har han fått seg 1 liter væske. Vel, så det. Kanskje også litt mer. Så den er inne enda, ja? Den står inne enda. Den lar vi stå i til i morgen, tror jeg. Så kan vi vurdere om vi skal gi han litt mer, da. Og så tror jeg, så har vi gitt han en type antibiotika, og noen febernedsettende medisin. Jeg tror kanskje vi skal gi han en type til. Og gardere oss litt grann. Er det antibiotika? Ja. Det var ikke til dette. Litt til det. Vent, vi vil se. Jeg må ikke bite litt. Vi bare hjelper deg. Hundene, de gjør jo all jobben for deg, og det er fantastiske dyr, veldig flotte, veldig hengivende, men får utrolig nært forhold. Og at han drikker vann, eller tar til seg vann, altså, det er jo viktig. Kanskje noen av de jentene kan prøve å lokke i han litt. Du kan få en sprøyte hos meg også, så de kan bruke å bare dusje litt vann inn i munnen på han, for å prøve å få han. Det er ikke noe som er blitt bedre eller dårligere. Altså, men jeg tar heller ikke sorgene på forskudd, så får vi vente og se hvordan Gaio utvikler seg over de neste dagene. Og jeg håper det blir bedre.
Mosjøen! Ser du et bilmålkort der? Det er tidlig morgen når Terje går ombord på kystvaktskipet KV Svalbard. Isbryteren skal hjelpe Viktor Bonitski inn i Tempelfjorden, et par timers sjøreise unna Longyearbyen. Isen i Tempelfjorden er for tykk til at turistskipet Viktor kan komme seg inn i fjorden på egen hånd. Det er klart at kystvakta driver jo ikke noe sånn servicetjeneste. Det er ikke jobben deres det å komme opp og hjelpe oss og kjøre råk for eksempel. Det gjør de jo kun hvis de er i området. Så hvis ikke de hadde sagt ja, da kunne altså hele det her prosjektet kollapsa. Og samtidig tror jeg de må også sette litt pris på reelle oppgaver også, da. Så vidt jeg forstår, så ligger vi iskanten her, var det ikke det, cirka? Jo, stemmer det. Så det er ikke så lange biten med is. Det siste jeg hørte var mellom 40-70 centimeter. Ja. Hva er dere klare å ta? Nei, vi kan gå opp til en meter med stålis. Det går, vi tar vi enkelt og greit å kjøre igjennom. De siste dreier, det blir helt avgjørende. Jeg gleder meg, altså. Det er noe med å være ombord på skip og med sånne omstendigheter, og det lyset som er i dag, da. Så når folk snakker om Svalbard når jeg er på fastlandet, så er det liksom dette bildet jeg ser, altså. Det er ikke midnattssola eller mørketida eller alt det andre. Altså, nå, det er ikke det at jeg er rørt nå, altså. Dette er vind. Men, for et par uker siden så lå isen her ved den odden der, og så tvers over. Så fikk man rett til vindretningen, det var ganske heftig vær. Så dro med seg hele isen ut. Det var da vi var litt stresset, vet du, om vi skulle overhovedet komme oss inn her. Men nå ligger den jo helt en god bit inn i fjorden mellom tempelet, det er litt det karakteristiske fjellet der. Og over mot Sassen. Kjenner du rister? Det er helt vilt. Her burde det begynne å bli tjukkere, tror jeg. KV Svalbard er jo den nye, hva skal jeg si, kongeskip i kystvaktstalen. Det er jo helt rå. Det var jo et eventyr bare å være med den ut, altså. Og se hvordan den... Hvertfall, altså, når man bor her, jeg tror nordmenn flest har et veldig sånn klart forhold til is. Vet hvor sterkt det er. Altså, man har gått på skøyter på en innsjø, så vet man at det trenger ikke mer enn så mye is til for å bære en fyr på skøyter. Og når du vet at det ligger mellom 40 og 70 centimeter is, og opp til 90, jeg vet ikke hvor mye det tjukkeste var der ute, og du ser dette skipet kommer liksom bare susende inn og bare øker farten her oppe i 14 knop, så du kjenner bare hele den kolossen står og diller, så fatter man at det er dimensjoner, altså. Så jeg synes jo, jeg blir jo helt sånn guttunge her når det gjelder sånne ting. Synes jeg det var knallskøy bare å være med den inn. For det på en måte så tenker man at det skal ikke være mulig. Det skal ikke være mulig at et skip skal kunne komme seg gjennom sånn type is.
det er noe rart med å komme inn i Tempelfjorden. Nå har vi holdt på med båt i isen der to sesonger, det her er en tredje. Og man er temmelig mange ganger der inne i løpet av vinteren. Men det endres liksom for hver gang jeg er der inne, så det er aldri sånn som jeg forestiller meg det. Det er alltid vakrere liksom. Man blir slått av lyset, man blir slått av det her vanvittige fjellet og fargene og bredfronten og sånt der. Det er så fælt jeg alltid ser at gresset er grønnere på andre siden. Så jeg liksom tendens til å se at jeg lengter tilbake til den tiden jeg jobbet som skogsarbeider og tømrer og sånt der. Men hvis jeg hadde gått tilbake til det nå, så hadde jeg jo sikkert sett at det er utrolig moro det man holder på med. Og det er jo det. Altså når det klaffer, sånn som det har gjort nå, da, så er det skikkelig, skikkelig gøy. Det gjelder å være forberedt på det meste på Svalbard. Det er vel ikke uten grunn at mange har en definisjon på ekstremturister her på Svalbard, og det er ofte menn i 45-50 års alderen som har stor tro på seg selv, og dessverre så har vi en del ulykker med folk i den alderen. En revypremiere nærmer seg litt for fort. Nå er det vinn eller forsvinn. Hvis det her går til pieces, så tror ikke jeg orsker å gjøre det her mer. Og på båten i isen får russerne en ny sjef å forholde seg til. Velkommen. Thank you. And why? Kommunikasjonen, det er jo egentlig et problem. Du kan snakke til dem, men de sier bare ja, ja, og forstår egentlig ikke hva du sier. Vertolettene kampanjer, og det er der de kommer.